begynne, fra jeg var helt liten, kjempeliten, den barnehagen, så har jeg liksom drømt om en prinsessa, hun ene rette. Bedre på å følge flyten, prøve å kjenne energier man kjenner som litt annerledes, og så bli kjent med livet i deg selv og utenfor naturen. Det jo alt. Det så lekefamilie på en måte. Det så koselig, og flyter så bra. Men jeg tar allerede nå i starten. Går liksom inn, går alltid litt tilbake i et eller annet slags sånn tungsinn på en måte, og da glipper jeg litt. Jeg gjør det. Det ikke lett. Men jeg tyner fortere og fortere tilbake igjen og klarer å balansere meg. Nå jeg på en reise, altså, rett og slett. Nå føler jeg liksom at jeg har finnet liksom min utdanning på en måte. Og så vet jeg ikke helt hvem læreren er. Men det jeg prøver liksom å leite etter læreren. Jeg sier ikke at vi en suppe, at alle rike og ingenting har noe forskjell eller noe, men vi må finne vår plass, da må vi finne våre energier, og vi har evnen til å plukke opp noen ganske sterke energier og bruke det som et verktøy. Det ikke bare hammeren eller iPhone som vår skills, vi har mer, og det der jeg føler at vi sivilisasjonen glipper, for de bare fokuserer på verktøyet, og ikke det verktøy vi har inne i. Her da, tankens kraft, følelser, chakrene, altså sånn evnen til å balansere seg selv, evnen til å på en måte fokusere så hardt på en ting at du får det til på en måte da. For å tyne det ned enkelt, så kan du ta frisbeegolf, som jeg veldig glad i. Der det veldig mye å føle banen av hvor du skal kaste.
du tuner inn hele kroppen, sinnet ditt, du bare fokuserer, og når du kommer i den flowen, så det litt som at du, kastet går av seg selv. Steinen etterpå, vet du. Det viktig. Men det, får se. På munnen din. Klapp opp. Har du spist opp? Det. Spytt ut, da. Lille venn. Sånn, ja. Den skal spytte ut. Så flink du her. Dette har du gjort før. Hæ? Nydelig. Det var ikke noe vits at jeg bekymret meg. Mamma. Det kan bli for mye tøysing når man jobber her også, altså. Det kan det. Neida. Yeah.
Jeg synes det pengestyrte helvete her er så fucka. Det vet alle hele tiden. Og så tilpasser vi oss det drit på, fordi det er... Vi går rukkerlån. Vi presser inn i en sånn klemme som er helt psyko. Vi har vært det, og kunnskap og intelligens til å snu det, men det... Skjønner du, eller? Alt blir så jævlig stort. Og derfor er det så deilig å ha det så smått og fint og lokalt og håpfullt. For det er i oss individer vi må endre. Det systemet fucker med oss. Penger fucker med oss. Det går lavere enn 2 millioner. Ja, selvfølgelig. Prøv å stå opp for deg selv. Prøv å gjøre det som er riktig. Ja, nå holder jeg, altså. Jævlig mye sipping på Vestlandet. Det er liksom kjent for mye regn, da. Mye fuktighet. Så, når det er så tørt ute, så er det vel en greit naturlig på laks, at det kommer ut i... ut av Odin, så. Stod på deg selv. Den er så tynn ut at den kommer så lett ut i porene, så da blir det skvatter opp rett der i ut. Ja, men noen ting går ikke an å si. Nei, det er da jeg er litt sånn dårlig, for det er alt som ikke går an å si, har jeg det eneste å si. Ja. Too much. Står det og går. Minutt for minutt. Kan begynne. Vi er jo aldri... Det er jo mulig å være liksom helt balanse hele tiden. Det er ganske ultimat. Da må det være en god flokk, ass. Når den balanserer seg, så tærer det, og så må den balansere igjen, så tærer det, fordi det er den verden vi lever i nå, med så mye forvirring og distraksjon, så det er en utfordring. Som er som burde være mål for alle mennesker, å være fornøyd. Tanker er jo utgangspunktet vår menneskers beste venn, egentlig. Skal det være, det er våres superskill. Talentet vårt. Vi skal være på lag med tankene våre. Men det er vi ikke, hvis ikke vi er på lag. Så hvis superverktøyet ditt ender opp med å bli noe som er forstyrrende, så må du gjøre noe. Det er tøft. Så kommer du i mål. Ved å skjønne at du aldri kommer i mål, så aksepterer du det. Og så blir du bedre og bedre. Så kommer du ganske raskt på planen hvor det er veldig bra. Fordi det er oversikten. Så... Det er hopp. Jeg vil bedre mål for at oversikten